God kveld og velkommen til Volda Aktuelt spesialsending fra Hauststormen. Hauststormen skal være en forenende bransjekonferanse, men alle er ikke like positive til samlingen. Leif Viggo Riise er næringsliv, sports, krim og forbrukerjournalist i nettavisen Hjørundfjordportalen på Sunnmøre. Og han mener konferansen sprer dårlige holdninger hos journalistskaren. Inge her er invitasjonen fra Hauststormen på Voss. Den hiver jeg rett ned i båset. Leif Viggo Riise har vært journalist og Hjørundfjordpatriot i snart 35 år. Selv om nærmere 150 journalister fra Vestlandet skal delta på Hauststormen, velger Riise å bli hjemme av moralske grunner. Og her er det råd, dette her. Vet du hva, jeg blir så orge. Dette er altså på Voss 24-26. September. Og eneste grunnen til at det er der, det er å drikke seg dritingsfulle og så rulle seg rundt i hverandre sitt søl. Og jeg sier, ikke meld dere på! Riise er ikke bare en mann av ord, men en mann av handling. Han har i det siste satt i stand en kampanje for å få flyttet neste års konferanse til Sæbø og hans kjære Hjørundfjorden. Han har tatt i bruk moderne kommunikasjonsformidling som Facebook, Twitter og ikke minst Hjørundfjordportalen. Og det handler veldig mye om at journalisterne skal være på topp og ikke langt nede under midten. Se her. På Vestlandet så har vi bygd opp her, er det, og Voss ligger der, og Sæbø ligger der. Her på Sæbø så har vi rene verdier og ikke tarvelige journalistiske holdninger som sprer seg som eld i tørre vinkartonger. Nei. Riise mener Sæbø har mye mer å tilby Journalist-Norge enn Voss. Og programmet for Hjørundfjordstormen 2011? Det er allerede klart. Og det bryr oss etter, ja. Han skal få fortelle om bussituasjonen. Se hvor steikere fint det er. Hvor mårpølsen vi er. Har du sett den? Bjørn Johan Muri, kjenner dere han? Ja, da. Han skal stå her, da. Skal det ringes med stort anlegg, og så skal han stå her og synge. Og så sier han, Sæbø! Ja. Når Are Riise skal ha en krasjkurs i å være anker, og så skal vi da teste la med brannvesenet i Ørstavolda, så skal vi se hvordan det blir hvis det begynner å brenne midt under sending. Ja, det har Arild prøvd veldig mange ganger. Og brannballene, og så kan de hoppe litt hit og dit og bare ha det. Utrolig kjekt med Sæbø for dette. Hjørundfjordstormen, den skal være på Sæbø i 2011! Ja! Yeah! Høstens vakreste eventyr er det ifølge Hauststormens informasjonsmaskineri. Men nå spør flere seg om det virkelig er slik at det bare er kunnskapstørsten og auraen av idyll som trekker landsdelens journalister til Voss. Ja, det er vakkert her. Voss er en idyllisk plass, men her på Park Hotel Vossevangen råder langt fra idyll. Vi har møtt Hauststormen-deltakere som forteller om et liv i frykt og panikk. Og årsaken, den er enkel. SMS-varslingstjenesten til Hauststormens styre. Unnskyld, har du fått SMS-varsling fra Hauststormen? Ja, mange. Hvordan opplever du det? Nei, det er jo veldig skremmende, altså. Jeg kommer det bare i dag og natt. Og det er forferdelig å få dem. Det er ren terror. Jeg føler liksom en isklump i mellomgolvet og oppover brystet. Jeg hadde egentlig tenkt meg hjemme i 80-årsdagen, men jeg kommer hit rett og slett fordi jeg har livet kjært. Hva tror du er grunnen til at de sender ut disse sms'ene? De får for kontroll. For kontroll med oss. Olaug Bjørneseth, du er nestleder i Hauststormens styre. Jeg ser du holder på å diktere en sms. Hva står det her? Kom presis. Dette er jo en del av en serie med sms'er fra Hauststormens styre. Hvorfor driver det denne sms-kampanjen? Nei, vi vet jo at det er ikke veldig mange som har lyst til å komme på Hauststormen, så vi har lagt opp en veldig hard strategi på å få folk hit, og da er tvang et av virkemidler. Hva gjør du for å lindre frykten?
jeg prøver å menge meg så godt jeg kan med styret og de som arrangerer, og prøver å være så hyggelig og grei som mulig. Sjokolade og litt alkohol. Ro nervene? Ja, definitivt. Okay. Hva har du å si til de som går rundt her nå og er livredde? Nei, skjerp dere liksom. Og vi skal hjem igjen til Volda og høyskolen. Avdeling for mediefag vil fra høsten 2011 tilby en ny toårig master i kampanjejournalistikk. Dekan Sverre Listøl sier det var sommerens mediebilde som inspirerte dem til å tilby en slik monstermaster. Vi har fått tilbakemelding på at studenter som gjennomfører journalistikk-bacheloren hos oss er for lite flinke til å bruke lada begrep og sine personlige oppfatninger i det journalistiske arbeidet. En monstermaster i journalistikk vil gi studentene en grundig innføring i dette, og forberede de på å jage i flokk sammen med resten av Medie-Norge. Samtidig så kommer vi til å gjøre endringer i bachelorprogrammet, slik at gravejournalistikk blir erstattet med gavejournalistikk. Å fortelle en grå vits kan gå rett hjem eller rett vest. Her er de beste vitsene fra åpningsdagen av Haustormen. Fortell en vits, ja. Å, hei. Jeg gleder seg om det. Ja, elsker å bli tatt bilder. Litt grovt tilsnitt. Grov? Nei. Nei, han er veldig dårlig. Han er veldig dårlig. Nei, jeg synes han er god. Ja. Men en av de få synes han er god. Ok, jeg har en vits. Mm. Vet dere hvorfor ekornene svømmer på ryggen? Nei. Fordi ellers blir nøttene bløte. Vet dere hva før de bygger så mange gamle heimer ved sjøen? Vet du det? Nei, jeg vet ikke. Nei. Idyllisk plassering. Nei, det er for at de gamle skal få ro. I en båt? Er ikke det en båt? Det er fantastisk. Fantastisk. Det var altså i apartheid-tiden, så var det en hvit mann som skulle hjem til jul. Dessverre så var det bare plass på togene for de svarte. Dette løste han ved å ta på seg skokrem i hele ansiktet. Kom fint på toget, gikk og la seg rett og slett nattog. Ble vekt av konduktøren dagen etterpå. Ut på badet på toget for å vaske av seg skokremmen, og den gikk ikke av. Han vasket og skur, og den gikk ikke av. Men hvorfor gjorde han det? Konduktøren hadde vekt feil mann. Dette er ikke en stående vits, dette er en sittende vits. Yeah. Jeg hadde hørt den vitsen om disse to fiskerne som møttes. Og så spurte den ene fisken den andre, biter fisken? Og så svarte den andre, nei, fisken er snill han. Jeg vil helse hjem til Volda, kan du gjøre det? Det er altså flykaptein som har et stort problem. Han er så veldig plaget med å stamme. Og spesielt når han blir stresset, så stammer han voldsomt. Og så var det en dag på tur inn på innflyget mot Tromsø. Det er en sånn historie, da. Det var, dere vet jo det at Nixon besøkte Kina i 72, og han hadde med seg kona Pam Nixon. Hun stilte spørsmål til formann Mao. How often do you have elections? Og hun svarte Mao, every morning. Om dette gamle ekteparet som gikk til legen, mannen følte seg litt dårlig. Og han ville ha kono med, han ville ha kono med som liksom anstand og hjelpe han. Og etter å ha blitt undersøkt av legen, så sier legen det at det står dårlig til med deg. I morgen vil du være død. Så gikk de hjem og så grein de litt, og så sier da mannen tørka tårene og sier det at vet du hva, nå lager du god mat til oss, og så spis meg godt, og så elsker meg hele natten. Og da svarte hun, ja det kan du si, det er så slipp å stå opp i morgen tidlig. Men noe voldsomt, så... Men det han har lært seg er at hvis han synger, så er ikke det så galt med den stammingen. Så han tok mikrofonen og så sier han, det brenner i flyet sin høyre motor. Og så hører han bakfra kabina, tyralleri. Tog du han? Eller var du for unge? Og fra grove vitser skal vi ta en titt på de innsendte seerbildene.
engasjerte mennesker der altså. Og med det er Volda Aktuelt slutt. Følg med på våre sendinger på stvolda.no. På gjensyn.